Tenk om jeg kunne spille piano. Eller cello. Tenk om jeg kunne bli danser. Eller kunstner. Men vet du hva? Det kan jeg jo lære på kulturskolen. Jeg synes det er veldig gøy å gå på kulturskolen, fordi der lærer jeg nye ting, og så er det veldig sosialt. Gitar har alltid interessert meg, og ja, det er veldig kult. Det er jo veldig kjekt å spille et instrument og kunne et instrument. Fiolin er det aller beste instrumentet. Du kan treffe masse nye venner. Og når du spiller jo, så er det jo, du spiller fin musikk. Det er kjempegøy å gå på dans siden, da får vi danse masse. Og fordi at det er noen utfordringer. Yes! Vi lager jo masse forskjellig, og så blir jeg veldig inspirert. Og vi får lage mystiske masker. Kunst! Drømmer begynner med en plass. Finn på kulturskolen. Det kommer aldri til å angre. Nå skal vi treffe noen som går på kulturskolen. Jeg liker musikk, og jeg har alltid ville gått på piano. Jeg synes det er veldig gøy å gå på kulturskolen, fordi der lærer jeg nye ting, og så er det veldig sosialt. Ja, det er jo veldig kjekt å spille et instrument og kunne et instrument, og jeg vil jo anbefale det videre, fordi at ja, det kan godt hende du får bruk for det videre i livet. Jeg har lyst til å anbefale kulturskolen videre til andre folk, fordi du lærer nye ting, og du utfordrer deg selv, og det er kjekt å være med folk og ja, lære nye ting. Da jeg begynte å spille saksofon var fordi at jeg reiste til Malaga, og der var det en som spilte saksofon på sports, det sånn der bar. Og da syntes jeg var ganske kult, så det ble jeg veldig interessert i. Og det, ja. Ja, akkurat det samme skjedde med meg, så det er kult å spille saksofon. Gitar har alltid interessert meg, og ja, det er veldig kult. Yes! Det er kjempegøy å gå på dans siden, da får vi danse masse. Og fordi at det er noen utfordringer. Yes! Fiolin er det aller beste instrumentet. Du kan treffe masse nye venner. Og når du spiller jo, så er det jo, du spiller fin musikk.